Når du har en nettside du har lyst til å lage, så trenger du et eller annet sted du kan laste den opp. Og dette vil si et eller annet domene, enten du har gjennom skolen, som du får utdelt plass til å laste opp til, eller gjennom din nettleverandør, eller gjennom jobben. Det vanligste er da å ha et eget webhotell som du da kjøper plass hos. Så som du ser foran her, så har jeg da er jeg inne på prohisp.no, som er et bra webhotell som jeg bruker, som har også en billig årlig pris. Her er startsiden. Og grunnen til å ha et webhotell er at man kan kjøpe sitt eget domene. Det vil si www et eller annet navn .com eller no eller nett eller org eller noe lignende, som du selv bestemmer. Har du den gjennom hos noen andre, som nettleverandør, skole eller jobb, så blir det nok, får du nok en plass på deres server med et navn som de gir til deg. Dette gir deg en mulighet gjennom å ha på et webhotell til å ha ditt eget domene. Ok, jeg er på forsiden her. Det er tre pakker man kan velge mellom: start, medium og premium. Og forskjellen er at det er 10 kroner i måneden på start, 45 kroner i måneden på medium og 99 på premium. Så det du har tilgjengelig, er 1000 megabyte lagringsplass, trafikk, det vil si hvor mange som bruker kommer til nettsiden din. Det kan være antall mennesker og hvor mye som det går at det man kaller trafikk til nettsiden. Subdomenet er f.eks. sånn som Proisp. De kunne hatt support.proisp.no, og support ville da være et subdomene. Databaser. På start så har man tilgang til én database. Så det vil si at hvis du skal ha mange domener her, så må du kjøpe ekstra domener, men du må også spørre dem om de kan kjøpe ekstra databaseplass hvis du bestemmer deg for å ta startpakken. Øyeblikkelig tilgang, dvs. Si at du har tilgang så fort du får mailen. Og POP5, dvs. Si den nyeste versjonen av POP, som er et programmeringsspråk som blir brukt. Oppetid, dvs. Si at de garanterer 99,9% på at din nettside skal være oppe. Og så står det gratis support, hvor du kan sende med mail eller chatte med dem og sånne ting også. Så da går vi og trykker på 'bestill' for 10 kroner i måneden, som er da 120 i året. Så ok, dette er skjermen nummer to. Her ser vi ikke hva vi vil ha. Jo, vi vil ha webhotell, og dette er pro start 10 kroner i måneden. Etablering står det 99 kroner, og pris ett år er 120. Domene har vi ikke valgt ennå, det kommer vi til. Og så er det moms, som du ser, også i tillegg. Så det blir litt ekstra her, men vi går videre. Fortsett. Så det vi gjør nå, er å sette inn et domenenavn som du vil ha. Jeg kan putte inn f.eks. 'hvordan lage nettside.' com, og trykk på 'søk'. Da vil jeg sjekke om det domenet er ledig. Hvordan lage nettside er ledig. Den koster 109 i året, og det er det domenet koster vanligvis. Og det er .no, men jeg vil heller ha .com. Og .no kan du godt ha, men da må du ha enkeltmannsselskap eller firma for å kunne få tilgang til .no. Så da tar jeg 'registrer hvordan lage nettside.com'. Registrer. Da blir den lagt inn her. Vi ser også at pris for domenet er 69 kroner i året. Og nå har summen gått litt opp igjen. Nå har jeg gått på 360. Så etablering 100, er 99 kroner. Pris ett år 120. Og så har jeg lagt ut domenet, som er 69. 288, og så har vi moms i tillegg. Fortsett. Så da kan jeg velge om det er privat, bedrift eller allerede kunde hos Proisp. Nå skal jeg opprette en helt ny konto her. Da trykker jeg 'privat' og fortsett.
Fyll inn informasjon. Her er automatisk fylt inn. Det gjør jeg underveis her. Ok, da har jeg e-posten. Da mottar faktura via e-post. Refundert av kunde. Det vil si at hvis du har tenkt å opprette en konto hos Broisp etter å ha sett videoen her, så kan du bare finne ut mitt kundenummer, og så kan du putte inn der, og da får du litt sånn gratis. Jeg mener at vi begge får noe gratis, gratis måned eller hva det er for noe i forhold til dette her. Ok, gratis kupong fra AdWords. Det er da reklame gjennom Google. Og serverlokalisering. Hvor er han? Europa, Norge, USA. Så i hovedsak norske besøkende, velger Norge, eller hvis jeg har mest fra Europa, Europa eller USA. Når jeg tar Norge, klikker jeg her og trykker på fortsett. Og da er vi nesten der. Vi trenger å gå gjennom informasjonen, se at det er ok. Da ser vi totalt her. Det ser ok ut, og trykk på bekreft. Og da får jeg straks en mail fra de på informasjon med hvordan jeg kan logge inn til mitt kundeområde hos Proisp. Da har jeg fått flere mail. Den første er da fakturaen. Nummer to er da Google AdWords kupong. Så dette vil si at hvis du vil ha noe reklame på Google, så kan du eventuelt gjøre det gjennom AdWords. Neste er da velkommen som kunde. Og da kan vi begynne å se på det først. Da går jeg til Proisp. Og her ser du at det står kundelogin, kundenummer. Og så er det et passord her. Da ser vi, tar jeg og kopierer kundenummeret. Og så tar jeg passordet. Og så trykker jeg på Enter. Da kommer jeg inn i kundeområdet hos Proisp og ser kontoinformasjon. Her ser jeg at totalet er 360, og det fant ut tidligere. Domener, så står det jo en her. Og så er eventuelt andre endringer nedover her. Og jeg har valgt da Pro Start. Og her er det jo også informasjon. Her ser vi noen nyheter. Vi kan gå inn på de forskjellige områdene her, som faktura. Her ser vi betalingsfrist og fakturainformasjon. Jeg kan klikke på den for å få faktura. Jeg kan også betale den med kort eller PayPal. Kan gå til produkter. Og her står det administrer. Her kan vi gjøre noen endringer. Vi kan avslutte den nettsiden hvis vi ville, domenet. Eller gjøre noen endringer for å for eksempel peke den her til en annet webhotell. Og det er å ha med DNS å gjøre. Så det er litt sånn enkel informasjon her for å se hva du har for noe. Så der ser vi pakken ProStart. Nå har vi opprettet den. Og SSL har med Secure sertifikat å gjøre. Om man skal sikre for eksempel sånn som hvis man skal ha webshop. Da vil man da kjøpe en sånn sertifikat. Ok, da går jeg tilbake til her. Da har vi sett litt på kundeområdet også hos Proisp. Neste mailen er da kontoinformasjon. Og da her kan vi se nærmere på den fremtidige nettsiden. Og da bruker den noe som heter cPanel, som er et fint kontrollpanel for å få veldig bra oversikt over det man kan gjøre med domenet sitt. Så da går jeg inn på, klikk på den første. Og S-en her, det vil si at den er secure. Ekstra sikkerhet
Så da finner vi frem brukernavnet, som er dette her. Paste. Og så kopierer den her. Copy og paste her også. Og så trykk på login. Der du kom inn nå er «Do you need help getting started?». Det er sikkert en fordel å ta en nærme titt på dette her og se på videoen. Men nå bare lukker den for nå. Her ser vi hvor mye plass vi har brukt. Vi har ikke brukt noe enda. Og så «Monthly bandwidth transfer». Det har med trafikken å gjøre. Her ser vi hvor jeg logget inn fra. Og her ser vi da hjemme mappen. Ser på en måte også, så hoveddomenet. Og her er en del valgmuligheter man kan gjøre nedover her. Man kan se på filene sine. Man kan da opprette mail. Og her står det også «Getting started wizard» for å se litt på de forskjellige tingene som vi blir kjent med. Loggområdet. Security. Her kan man se på domener. Man kan også opprette et subdomene hvis man vil det. Så som jeg nevnte tidligere, sånn som support.proisp.no. Support er da subdomene. Og her kan man da få tilgang til databaser. Så det jeg har lyst til å gjøre nå er å gå til området her. Her kan man installere utrolig mange sånne forskjellige programmer. Jeg vil installere WordPress. Så jeg kan klikke på den. Så dette her er en måte å installere WordPress på. Da kan man installere direkte på ens egen nettside. Ellers så kan man da installere den lokalt på desktopen selv. Og derfra kan man ta lastet opp gjennom å bruke File Transfer Protocol, FTP. Da må man også laste ned et program for det, for å kunne laste opp filer fra egen maskin og opp. Men nå skal vi ta en titt på ordene man tar og installerer WordPress. Her står det Install. Bare les gjennom. Trykk på Install. Her er også en overview, forteller hvordan oversikt og hva som skal skje. If you site has SSL, og det har vi ikke kjøpt. Og her er da domene. Eventuelt om vi har det i en mappe inni den domenen, så lar vi en mappe her. Databasen navn. Her kan vi sette inn databasen navnet, sånn som vi vil. Table prefix, det er da en kode som kommer før filene i WordPress. Den kan bare la være som den er. Sitename, vi kan kalle den testblog. Site description, her står det multisite. Det er litt mer avansert i forhold til WordPress. Vi lar det være på helt enkel nå. Jeg kan sette inn administratornavn. Jeg kan sette da Joachim for eksempel. Her skal jeg passordet. Hvis jeg er 1, 2, 3, 4, 5. Den får ganske lav. 6, 7, 8. Hvis det er punktum da. Nå fikk den bedre med en gang. Da må jeg huske dette etterpå når jeg skal logge inn på WordPress. Da setter jeg inn e-posten min. Jeg kan velge språk. Her kan jeg for eksempel da velge norsk WordPress, hvis jeg har lyst til å ha det på norsk. Her står Select Plugins, den bare hopper vi over her nå. Advanced. Her står det Auto Upgrade, det vil si den automatisk tar og laster til den nyeste versjonen av WordPress, hvis man har lyst til det. Ok, in email installation details too. Da gjør vi det også. Og så trykk på Install. Ok, så da må vi ha sterkere passord. Hvis vi putter inn A her nå, da får vi bra start. Og dette her ser ut som det begynner å nærme seg litt vanskelig passord. Og da er det lurt å lage et dokument
med brukernavnet og passordet, men også domene, så har man den oversikten over hva det er for noe. På sidelinjen her har jeg da åpnet tekstedit på Mac-en. Eventuelt så bare åpne et annet tekstdokument og ta copy og paste med passordet. Ok, og trykk på install. Nå tar den og installerer. Her står det at det er allerede en index.php der. Og da trenger vi da enten å delete den, eller select the checkbox to overwrite all files and continue. Overwrite files gjør vi da, og klikker igjen da på install. Så nå tar vi installerer WordPress. Ok, nå tar vi en titt. WordPress has successfully installed at hvordanlagenettside.com. Og her så administrer URL. For å logge inn så ser du at jeg forutsjekk wp-admin. Her logger vi inn. Så da bare trykker vi på den. Grunnen til at siden ikke kommer opp sånn som den gjør, er at jeg ikke har betalt for kontoen eller domenene. Så når du har betalt innen cirka, jeg tror det er 2 eller 3 dager, eller kanskje enda kjappere, så vil dette komme opp som den skal. Fordi akkurat nå så ser du at den ikke finner wp-admin WordPress-installasjonen min. Og det igjen er fordi jeg ikke har betalt for konto eller domene. Så når det er gjort, så dukker den opp som den skal.